Den frivillige beredskapen i Norge er bærebjelken i vår beredskap. Hallo, hallo, hører du meg? Er du våken? Åpne luftveien og høre om hun puster. Det er tusenvis av frivillige rundt i hele Norge som sitter på uvurderlig lokalkunnskap, som er i nærheten når det skjer noe, og som bruker av sin egen fritid for å hjelpe andre. Når de frivillige redningsmannskapene blir kalt ut på oppdrag, da kan det stå om minutter. Derfor setter vi enormt pris på alle arbeidsgivere som er fleksible, som gir fri, og vil også oppfordre arbeidsgivere til å gjøre nettopp det. Si reis fra jobben, reis ut, hjelp de som er i nød. Det kan redde liv, og det er utrolig viktig for beredskapen vår. Tusen hjertelig takk til alle frivillige som står på, bruker av fritiden sin, ferien sin, til å være der og hjelpe andre. Dere er helt uvurderlige. Dere er med på å redde liv og holde Norge trygt i sommer.